all mulig hyllest fortjener spillerne, sier Kjetil Knutsen her. Gratulerer først og fremst på avansement til playoff for Champions League. Hvordan oppleves det? Takk i like måte. Det er deilig altså. Vanvittig godt. Kose meg nå. Ja, det blir jo en tøff kamp I dag. Ende 1-1 her. Vi trenger ikke å snakke det vi så mye om kampen, men nå man videre med 6-1 sammenlagt. Hvordan oppleves det, og, eller hva tenker du om det å skulle spille denne Champions League playoffen på Aspmyra? Det er litt vanskelig å sette ord på, egentlig. Det er jo det du har jobbet for, da, siden du har vært barn, vært ung. Så, nei, det vanvittig gøy. Alt å vinne. Kun bonus, og ja, kjør. Få det på. Gleder meg vanvittig mye. Ja, og det jo sånn nu at uansett hvordan det skulle gå I den playoffen, så man sikret ikke bare gruppespill, men minimum Europa League da, et nivå opp for der man var I fjor. Hva tenker du om det? Nei, igjen, det gøy. Altså, vi kommer til å få vanvittig mange kule kamper på Aspmyra og ute I Europa uansett hvordan det går. Så det vanvittig bra utvikling I det. Det en gulrot vi ser frem til. Og så hadde det vært deilig å bite I veldig godt fra seg I playoffen nå som kommer. Spurte han Kjetil om det samme, og han innrømte at han også synes det litt stas at det nå blir Champions League-hymne på Aspmyra og full blå dekor på stadion der. Hva tenker du om det? Nei, det blir sjukt. Jeg skal være ærlig og si at jeg har spilt den av et par ganger sånn med AirPods I øra, og det noe spesielt med den hymnen, så vi får se da, om det kanskje kommer en liten tår I kroken. Det noe emosjonelt med den låta der sånn, så... Nei, igjen, det blir kult å få det på Aspmyra. Du, et par ord om kampen I dag da. Det ene 1-1 her, men dere har grei kontroll stort sett hele andre omgangen her, spesielt etter at de får en utvisning. Mm. Ja, det jo en vanvittig tøff mental oppgave å komme ned hit. Banen som man det humper og det spretter. Zalgiris har ingenting å tape, kaster alle mann I angrep. Så god læring I det. Jeg synes første gangen ikke så mye å skrive hjemme om. Vi henger litt I tæva og får en I baken der, men andre gangen så synes jeg vi kontrollerer mye mer. Vi klarer å slippe oss ned litt, få ned skuldra og spille litt. Og når de får det røde kortet I tillegg, så blir det egentlig bare å kontrollere det. Og da synes jeg vi gjør en voksen match etter det røde kortet. Så totalt sett OK på en vanskelig bortebane. Send du et lite smil til lagkammeraten din som gikk forbi oss her, Ask Kjæransen Skau. Hvis jeg ikke husker helt feil, så det vel første kampen hans fra start. I alle fall på en god stund. Da. Hvordan synes du han håndterer kampen? Veldig bra. Han er jo ikke pekk, så jeg synes han løser det kjempebra. Og på den måten vi ønsker. Så vanskelig kamp å spille på venstrebekken da. Så nei, jeg synes han gjør det kjempebra. Han har jo skudd som går I stanga der også, den hadde jeg kanskje fortjent en bedre skjebne. Men nei, kjempeskryt Askan, herlig gutt som står på og jobber dag inn og dag ut, så morsomt. Og Marius Høybråten gleder seg til fortsettelsen, regner jeg med. Hva sa du? Du gleder deg til fortsettelsen, regner jeg med. Ja da, nå skal vi til Fredrikstad og sove der litt, og forhåpentligvis gjøre en god prestasjon mot Sarpsborg som neste. Så har vi mye å se frem til. Gratulerer med avansement og lykke til videre. Tusen hjertelig.